Så har jeg treningsrom her. Oi! Da har jeg alt jeg trenger. Her har jeg alt jeg trenger. Da varmer jeg på mølla en halvtime til en times tid. Forskjellige øvelser som er opprelatert. Ja. Det er ikke noe lett det. Det var en dritbra øvelse da. Ja, det er jo... Den er egentlig så enkel, og så er den så overførbar til det vi driver med. Så pleier vi å sifte opp på de yoga-banene. Setter oss litt ned. Retter ut korsryggen, retter inn. Skvinn litt til siden. Ut til andre siden. Det er enorm balanse. Her må ikke jeg må prøve. Det her klarer du rett. Åh! Ok, jeg ser jo at jeg ikke er på skihopper. Ja, men det her... Det her er jo... Du tar det etter én gang. Det her går veldig rett. Så kommer vi inn til det mest hellige rommet. Ok, nå er jeg spent. For du har et rom til. Ja. Utstyr har blitt viktig. Ja. Og for at jeg skal kunne optimalisere det mest mulig, så har jeg laget meg et utstyrsrom. Det er jo egentlig bare samlet alt. Det er ikke egentlig mer... Det ser ikke bedre ut enn dette. Men da får vi gjort det vi skal. Så du syr? Vi syr. Så røft akkurat det her. Jeg tenkte kanskje du kunne få justere litt på dressen jeg brukte i VM. Skal jeg ødelegge dressen du brukte i VM? Fordi du bruker ikke den dressen lenger. Jo. Den er en bra hoppdress ennå. Men jeg tenkte at den er jo litt kul å justere på, for den er jo... Det er jo farger som folk kanskje kjenner igjen. Så du har tenkt å la meg ødelegge en hoppdress? Er det rumpa du pleier å sy? Nei, ja, den rumpa kan jo sprette opp da, men det hvis du ser her da, ja. Så har vi jo, her var dressen litt for stor, og da tar vi og setter en søm nedover her, for å gjøre den litt mindre, så må vi klippe vekk sømplassen etterpå. Yes. Så, og hvordan måler du om den er for stor? Stiller oss på en skrittmåler. Ja. Slik samme posisjon som vi bruker når vi har dressen på. Og så måler vi fra avstanden fra nedre del og opp. Så la oss si 101 da. Da måler vi herfra ned til 101 på kroppen. Cirka her, så må jeg 40 cm mellom beina. Og da skal det punktet være på 100 cm. Da måler vi da samme lengde fra utsiden opp. På 101, cirka her. Ja, der ble det punktet her litt trangt da. Men nå ble det litt på slump. Ja. Så her måtte jeg, hvis jeg skulle... Hoppe til den, så hadde det blitt disket fordi den hadde vært for trang. Så her måtte vi da sydde ut dressen da... hele 8 cm. Ja. Altså, det her er helt fascinerende. Rett i symaskinen. Rett i symaskinen. Hvis vi skal ta den inn en centimeter, for eksempel, da, da må man ta en halv centimeter på hver side. Trykker man ned. Det er sånn som vi holder på, så du kan jo kanskje ta den andre siden. Ok, er du sikker? Jeg er sikker. Ok, jeg er sikker. Ja. Det så veldig lett ut at du gjorde det. Og så senker du låret igjen. Senker. Så da er den nede. Ok. Og da er det egentlig bare å begynne å sy. Da syr jeg litt fram og så litt tilbake. Ja. Skal jeg... Da bruker du den der til å rygge frem og tilbake med. Du er sikker på at jeg skal gjøre dette? Ja. Det er bare å... Ikke tenke. Vant du VM med den dressen? Den dressen er vant jeg VM med. Ok. Så er det egentlig bare å vrenge og se. Jeg synes det ble veldig fint, det. God figur det der. Ja. Fine sømmer. Takk. Ok, jeg skjønner jo at når jeg liksom har sett på dressen og hva du gjør her, det er jo skikkelig, ja, små detaljer som har noe å si. Ja, det føler jeg mye med
begge våre idretter da, at det veldig små marginer egentlig. Ja, jeg jo helt enig. Jeg fikk jo en brutal start da, med børse og se på en måte hvor innøvd den driver med å være da, for at man skal kunne skyte fullt hus og du skal komme inn med puls, og alt går jo på en måte til de små, små detaljene hele tiden. Og en ting jo for eksempel å spise rett etter trening. Ja. Det gjør vi alltid. Det fordi vi har lært opp til at det trenger vi for å få mest mulig ut av treningen. Så jeg har da tatt med meg noe som vi skal ha etter trening her nå. Ja. Etter man har trent, særlig etter en hard økt. Hvis man liksom oppfylt og sånt, synes jeg litt vanskelig å få i meg mat. Så jeg pleier opp til å bake kake. Sånn som denne her. Jeg har puttet opp i, det tre grønnsaker oppi. Eller det en frukt og to grønnsaker. Jeg tipper når det kake så er det søttett. Ja, stemmer. Og så er det jo det banan. Det jo du har lagt på toppen, så det blir litt enkelt. Det var litt enkelt. Jeg ser, jeg vet ikke om kamera ser det, men så ser jeg litt oransje. Det stemmer. Da har vi gulroten. Men hva skal vi nå? Nå har jeg, du har testet skyrsting, jeg har sydd / ødelagt hoppdressen din. Fra VM? Ja, det gjør vondt i hjertet. Ja, jeg skulle gjerne ønske at vi kunne prøve den da. Men jeg jo veldig glad at det ikke er vinter, fordi ja, det er litt dumt at det, men jeg tror vi skal. Vi skal gi deg en følelse på hvordan det å fly og kjenne kanskje litt på adrenalinen, så vi har en, jeg tror jeg har en liten utfordring til deg, som kanskje ikke gjelder sying, men som er litt det samme som går på det å tørre. Ok, jeg har vel egentlig ikke noe annet valg enn å ta utfordringen, så jeg tar den. Da kjører vi på. Vi pleier å starte der nede, men vi starter her oppe. Ja, så vi starter høyere. Så det vil ha flying start. Ja. Så det vil si at du får en enkel reise, og da er det egentlig sånn som jeg satt i sted. Enklere reise? Ja. Med høyere fart? Med høyere fart, fordi det litt lettere å komme seg langt. Å ja, sånn ja. Da slipper du å måtte gjøre alt teknisk bra. Ja, det er enda godt. Så med at dette blir litt i det letteste laget, så utfordrer jeg deg til at vi skal spise banan på vei ned. I tillegg til å hoppe. For å utfordre oss litt. Ta med flere elementer inn. Jeg tror utfordringen blir å egentlig skrelle og spise den ferdig før vi har kommet i banen. Ferdig? Ok, hvilken side er det du åpner bananen da? For det en evig diskusjon. Alle åpner sånn. Gjør du det? Nei, jeg må ta det den veien. Kanskje jeg skal prøve andre vei, siden det her blir for enkelt liksom. Nei, nå er jeg alt for kokke her på toppen, ass. Angrer. Trekker du bak alt jeg har sagt. Så det jeg som tester om dette her funker i dag. Når det stillhet samtykker! Så hvis du da steller deg med ryggen til hoppbakken, så tar du tak i den her. Klarer du å få med begge hender? Skal jeg stå med ryggen til sånn? Men skal jeg snu, skal jeg fly den veien? Se. Så jeg skal ikke se utover? Det tar en periode. Du tar den hånda der. Så lener du deg bakover, mens du holder. Du bare lener deg bak i sæla. Hva synes du går? Nei, akkurat. Jeg hadde jo ikke satsa fra denne vinkelen hvis jeg skulle hoppe. Så tar du føttene dine litt mer på kanten. Sånn. Du skal måtte telle ned. Ja, men skal jeg fly baklengs ned? Hva er arbeidsoppgaven da, Ingrid? Nei, først og fremst så handler det om å komme riktig vei, da. Eller hva er det som er planen her nå? Skal jeg fly denne veien ned? Eller snur den seg? Nå ble jeg også usikker. Nå ble du også nervøs. Nei. Ja, men da får du bare husk bananen. Det er det siste jeg tenker på nå, hvertfall. Det er det vi må holde fokus på. Ok. Ah! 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 Ah
Ja, jeg skulle egentlig spise en hel banan, men det rakk jeg jo ikke det hele tatt. Åh, jeg dirrer det! Det var gøy! Altså, jeg har jo mistet tilliten til de som jobber på toppen her, som ikke teller ned og bare slipper meg utfor. Men, nå sitter jeg liksom, ja, nå jeg lever. Det gikk greit. Jeg skal aldri begynne med å hoppe. Jeg har valgt riktig idrett. Skiskyting er mye mindre skummelt enn det her. Så vet jeg på at Jarl bare kommer ned og pusser gjennom nesa og liksom bare... Trenger ikke sette nedslag engang. Tror du hun fikk spist bananen? Nei, det kan jeg se. Den eneste oppgaven hun hadde. Nå er jeg spent på at jeg klarer å få spist den da. 3, 2, 1, go! Woo! Jeg prøvde. Prøvde. Han får jo på. Hvordan synes du det gikk med konkurransen? Altså, jeg skulle jo spise en banan her, og det ser man jo, det gikk jo ikke så bra. Så vanligvis så pleier jeg jo ikke akkurat å slite med å få ned og spise en banan etter aktivitet eller på trening. Men jeg vet ikke om man ser det her, men jeg har holdt så hardt i den, så jeg bare klemte igjen bananen også. Nå har vi testet skiskyting. Jeg har testet hopp. Og jeg tenker at nå må vi i hvert fall bare komme oss hjem og få i oss noe bra lunsj. Ja, jeg er spent, så det blir vel også enda en challenge nå. Ja, det er jo tydelig at det er en linje om at jeg ikke får høre noen ting av overraskelsene. Som disse denne hoppinga og sånn, så jeg vet ikke, men vi skal i hvert fall... Jeg skal være til å sørge for å få i oss noe bra lunsj hjemme hos meg.